Da går vi til sak nummer 216-17, Hans Lysglimt Johansen mot vårt land, og da vil jeg opplyse seerne om at klager er til stede under denne behandlingen. Ja, hvem skal lese den? Ja. Klagen gjelder et meningsinnlegg i vårt land, skrevet av daværende kommunalminister Jan Tore Sanner og kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen. De to statsrådene skrev at lederen av partiet Alliansen hadde kommet med hatefulle ytringer og konspirasjonsteorier om jøder. Klager er Hans Lysglimt Johansen, den omtalte lederen av Alliansen. Johansen mener at vårt land har brutt god presseskikk, fordi avisen verken ga en samtidig møtegåelse eller tilsvar til det påklagede leserinnlegget. Slik klager ser det, inneholder innlegget sterke beskyldninger mot ham. Klager mener også at vårt land har unnlatt å rette feil, vært forhåndsdommende og ikke vist hensyn i arbeidsprosessen. Vårt land kan ikke se å ha brutt god presseskikk. Avisen mener at det påklagende meningsinnlegget ikke utløste retten til samtidig møtegåelse. Vårt land opplyser videre at tilsvaret som klager ønsket på trykk ble nektet publisert fordi redaksjonen ikke anså det som en seriøs henvendelse. Det var en tekst som klager allerede hadde fått avvist fordi han ikke holdt seg til saken. Avisen opplyser videre at klager ikke har påpekt konkrete feil i artikkelen, og mener for øvrig at de to regjeringsmedlemmene hadde dekning for sine påstander. Pressens faglige utvalg understreker at den som angripes i mediene normalt skal få muligheten til å svare på angrepet. Hvis angrepet inneholder sterke faktiske beskyldninger, har den angrepne part rett til å svare i samme publisering som beskyldningene, jf. Punkt 414, om samtidig møtegåelse. PFU mener at det påklagede innlegget ikke inneholder slike beskyldninger. Artikkelen inneholdt sterke anklager, men anklagene var ikke av faktisk art. Det kommer klart frem at det er artikkelforfatternes meninger som kommer til uttrykk. Utvalget viser også til at det skal være stor takhøyde på meningsplass, og til at artikkelen må kunne anses som en del av den løpende politiske debatt under valgkampen i 2017. For øvrig gjør utvalget oppmerksom på at politikere må akseptere mer av mediene enn mange andre. Slik utvalget ser det, ble imidlertid tilsvarsretten utløst, jf. Varsomplakatens punkt 4.15. Når tilsvarsretten utløses, kan den angrepne part be om å få slippe til i etterkant. PFU merker seg at vårt land avviste klagers første forespørsel om tilsvar. Denne forespørselen gjaldt en lederartikkel som ikke er påklaget. Da avisen deretter publiserte det påklagede meningsinnlegget, gjentok klager overfor avisen at han ønsket tilsvar på trykk, men vårt land svarte ikke på henvendelsen. I noen tilfeller kan det være legitimt å avvise et tilsvar. Punkt 4.15 sier at tilsvaret skal være anstendig og av et rimelig omfang, samt holde seg til saken. PFU mener vårt land kunne avvise tilsvaret i den formen som klager sendte inn, men utvalget understreker at avisen burde gitt klager muligheten til å redigere om teksten, slik at den kunne publiseres. Vårt land har brutt god presseskikk på punkt 4.15 i Værvarsplakaten. Ja, hvem vil starte med å kommentere denne? Nina. Ja, jeg tenker man skal... Vi har jo en del, det står om politikere, så vi har en del politikere som mener noe annet enn nesten alle andre. Og det er viktig at de får samme mulighet og rett som alle andre til å ytre seg, og at det ikke er liksom fritt fram for da mer sentrale politikere med flere bak seg å kunne melde hva de ønsker å tolke og sånne ting. Det er veldig lett for politikere, og nå også da regjeringspolitikere, å angripe små partier som står for ting som har liten støtte. Og det er også en måte for de å markere seg på, som da man kan si går ut på å latterliggjøre et lite mindretalls påstander. Så kan man godt mene at de hadde dekning for sine påstander, må vårt land gjerne mene. Og det kan jo jeg langt på vei være enig i, men det betyr ikke at de som ikke er enige i det skal få lov å svare. Jeg stiller meg bare spørsmål rundt dette med at man mener at, ja det er meningene, men til Torbjørn Røe Isaksen og sånn, men når det står at det tar sterk altså fra konspirasjonsteorier fremsatt av en kynisk partileder, så tenker jeg det er en ganske, ja, om det er en sterk påstand av faktisk art eller ikke, synes jeg godt vi gjerne har litt sånn innspill på hvordan dere tenker rundt det. For
fordi jeg ikke helt sikker på at jeg ikke mener det er det. Selv om den er en rund påstand, så er det en ganske kraftig ting å si. Og hvis jeg hadde blitt beskyldt for å komme med konspirasjonsteorier, så ville jeg gjerne fått muligheten til å kunne svare på at jeg, hva jeg tenker rundt det da. Når det gjelder det tilsvaret, så skjønner jeg jo også at vårt land kan avvise, og det er helt greit på bakgrunn av at de mener at det er klare personutfall og ting som gjør at de ikke vil ha det på trykk, men det at de på en måte ikke svarer når man vil ha det på trykk en gang til, og det har vært liksom flere artikler på det, og han ikke har fått en tilbakemelding på at disse tingene må endres, så kan vi sette det på trykk, du må operere innenfor disse rammene, så mener jeg det... Så mener jeg det blir galt. Altså, jeg er helt enig at det er brudd, men jeg er bare litt usikker på paragrafene der. Mm. Du er usikker på om vi skal ta inn 414 også? Ja. Mm. Sylo? Her er jeg uenig med både sekretariatet og Nina her. Jeg tenker vi må se den saken litt i en større sammenheng. Hvordan man skal forholde seg til konspirasjonsteorier og hatytringer. Det er blitt lettere å spre slike konspirasjonsteorier gjennom sosiale medier, spesielt Twitter. Og så er det et dilemma hvordan man skal forholde seg til det, og det står jo i denne artiklen fra de to statsrådene at det er et dilemma om man skal ta til motmæle, for hvis man gjør det, så vil det skape større oppmerksomhet, og vil de som fremmer slike konspirasjonsteorier få enda mer plass, og kanskje spre propagandaen sin til enda flere. Men de velger likevel å gjøre det, for de mener det er riktig. Det skal vi ikke ha noen meninger om, men det er helt klart at man har rett til å svare på dette, men svaret må jo være, hvordan skal jeg si, det er jo noen kriterier når det gjelder svaret her. Den var... Her tenker jeg at vårt land har sitt på det rene og avvise det svaret som kommer fra alliansens leder. Det var ikke seriøst, og det gikk ikke inn på innholdet i den artiklen. Det var et forsøk på å fremme sin agenda. Og der tenker jeg at det er helt rimelig og at man ikke trykker det. Og så kan man spørre seg om vårt land burde ha gjort mer for å kanskje be klageren om å redigere og sende innlegget på nytt, men her snakker vi om en erfaren partileder som deltar i debatten, som burde selv kanskje prøve med et annet type svar da, hvis han ble avvist første gang. Så jeg mener det er alt for strengt å si at vårt land har brutt kopeseskikk her, når de ikke har fått et svar som kunne ha stått trygg. Da har jeg Martin. Ja, for en sjelden gang skyld så er jeg uenig med deg, Silo. Jeg er også på det sporet, nemlig som Nina var inne på, at jeg lurer på om dette også bør være et brudd på 414. Fordi at det er jo sånn at selv om vi snakker om en person som, og et parti som har kommet med uttalelser som veldig, veldig mange med god grunn tar sterke avstand fra, så gjelder presseetikken også for de vi ikke liker. Mm. Hvis vi ser konkret på de påstandene som fremmes i dette innlegget, så ble det sitert fra et annet sted i innlegget i sted, men jeg har hengt meg mer opp i der hvor det står at vi mener den aktuelle partilederen har tydd til hatefulle ytringer. Og hva skal til for å utløse 414? Da har jeg gått til en som er mye klokere enn meg, nemlig Per Edgar Kokkvold, som jo har gitt en rettledning til veileder for samtidig møtegåelse, og han skriver blant annet at påstander om svindel, juks, utpressing, dokumentforfalskning og alle former for lovbrudd utløser den samtidig i møtegåelsesretten. Og hatefulle ytringer, det er, ifølge loven, straffelovens paragraf 135a, hatefull ytring straffes med bøter eller fengsel inntil 3 år. Sånn at hvis vi legger til grunn at han i dette innlegget, eller de ministerne, har kommet med en påstand om at
partileder eller partiet har kommet med hatefulle ytringer, så er det faktisk en påstand om et alvorlig straffbart forhold. Og da, ut fra veilederne, så kan det ikke jeg forstå annet enn at det er vanskelig å komme utenom 414, at det er utløst. I tillegg så vil jeg også ta tak i dette her med at som vårt land forsvarer seg med at de hadde dekning for sine påstander, for det også er jo et argument som det, selv om det kan være helt gyldig, kan være helt riktig, godt stemmer det, men det spiller ikke, det opphever ikke 414 hvis 414 er utløst, at de har dekning for det de har hevdet. Det er også omtalt i veilederen. Alt i alt så tenker jeg det at jeg for min del vil ha en høre med dere andre om ikke vi bør gå, i motsetning til Sylo, da enda lenger, og også følge dem på 4-14. Ellen? Ja, det har det vært noen diskusjoner i offentligheten tidligere så om hva som er meningsinnhold og hva som er påstander av faktisk art. Hva man tillates, ikke sant, av å ha som meningsinnhold. Og jeg gjorde meg mange av de samme tankene som det Martin nevner her, nettopp særlig knyttet til dette med hatefulle ytringer. For jeg har sjekket nettopp denne straffeloven, hva er formuleringen. Og så sitter jeg og tenker litt som i prinsipp hvis jeg sier at du har tent på huset mitt, eller at jeg mener at du har tent på huset mitt, så er den ene greia, og den andre er ikke, på en måte. Er det det? Ja, jeg satt og reflekterte litt rundt det og syntes at det var litt spesielt. Og sånn sett, fordi i klager anfører vi veldig her at det handler om en falsk Twitter-konto. De viser hele tiden til at nei, det handler om ytringer som er presentert, altså andre ytringer som er presentert, og det sånn sett er verdi, eller en meningsytring om de faktiske tingene som er presentert, men det faktum, altså, eller det som handler om hatefull ytring, eksakt det, de har ikke vært publisert tidligere, så langt jeg kan se. Og da opplever jeg i hvert fall det sånn som når jeg leste det, at det i utgangspunktene er en faktisk, eller meningsytring, men om et faktisk forhold. Det er en karakteristikk. Men den karakteristikken ligger jo i straffe, det er jo omtalt i straffeloven, som man sier sånn, det er, hvis man kvalifiserer til at det er en hatefull ytring, så er det et straffbart forhold, og ergo så vurderer skribentene det her til å være et straffbart forhold. Og det var der jeg, ja, så jeg lurer også litt på det som Nina og Martin tar opp her. Ja, bare en liten replikk, hvis jeg får lov. Ja, veldig kjapt da. Ok, det må ikke skapes et inntrykk av at all hatefulle ytringer er straffbare. Altså man kan kritisere noen for å komme med rasistiske eller hatefulle ytringer uten å mene det er straffbart. Ja, Stein? Jeg synes det blir veldig streng fortolkning av 414 hvis den typen meninger som disse statsrådene kommer med her i en valgkamp skal bli felt på det, og at det skal kreve samtidig møteforholdelse. Det synes jeg blir veldig strengt og smalt. Altså det vil ja, senke taket for hva vi godtar i norsk offentlig debatt, og det synes jeg blir for strengt. Altså her er det snakk om meningsytringer fra to statsråder, og jeg mener mot en annen politiker, partileder, og det mener jeg vi bør tillate uten samtidig møteordelse. Det er det primære for meg. Når det gjelder 4.15, så følger jeg langt på vei sekretariatet. Det er der problemet ligger, mener jeg, altså, på 4.15, altså tilsvar. Burde de ha på en måte antydet at her kan vi skrive om litt og du skal få noe på trykk, men det må skrives litt om og gjøres litt mer relevant i forhold til saken. Det er en annen diskusjon, den kan vi ta, men jeg er ikke med på 414, altså. Jeg har tegnet meg selv. Jeg er enig med sekretariatet i det man anfører om 4.15, nettopp dette med tilsvar.
fordi at det blir for slett, bare fordi at man har fått et innlegg man ikke synes egner seg på trykk, og ikke ta den ekstra runden. Og det jo også slik at redaktøren svarer at du i sitt tilsvar til PFU, for oss det et hovedpoeng at Lysglimt Johansen ikke har krav på tilsvar hvis han ikke ønsker å kommentere det som faktisk står i vår avis. Altså, dette handler jo om en artikkel som skrevet tidligere, så vidt jeg kan se. Det som, som han skulle fått en mulighet til å komme med tilsvar på, og som de skulle ha tatt seg ekstra bry med, jo nettopp dette innlegget fra Sanner og Røy Isaksen. Det jo det som liksom sakens kjerne her. Og så, så det jo ikke noen tvil om at det sikkert har vært en dårlig kommunikasjon og ganske divergerende meninger da, mellom Vårt Land og Lysglimt Johansen om både sakens kjerne og også omstendighetene rundt. Men det dette vi forholder oss til. Og jeg skjønner at Klager synes at det sterke uttalelser av to statsråder som karakteriserer det han har sagt i tidligere intervjuer, og at man sier at man mener at partilederen har tydd til hatefulle ytringer. Det var nettopp de tingene da, som jeg også lurte på i forhold til om dette utløser 414. For det sterke påstander av faktisk art, eller det to politikeres karakteristikk av hva man mener om en meningsmotstander i en åpen, løpende debatt i en valgkamp, hvor det også må være stor takhøyde. Og når det gjelder straffeloven, det er blitt 185 da, ikke 135a. Men det jo, som Sylo sier, at man kan snakke om hatefulle ytringer uten at det straffbart. Eller altså, det ikke nødvendigvis slik at alt man kaller for hatefulle ytringer rammes av 185. Og det blir liksom vanskelig å gå inn som dommer og si, det dette Sanner og Røy Isaksen har ment eller ikke? De har jo ikke skrevet at han må fengsles. Men det blir jo en sånn der fortolkning for oss. Det som jeg mener at også et argument her, jo at man kan, alle kan gå inn og se eller finne tilbake da, til hva det Sanner og Røe Isaksen viser til. Så sånn sett så det jo mye mer transparent for seerne. Man kan gå inn og gjøre seg opp en mening. Og jeg lander på det som Stein er inne på, da, at dette, for det første så det ikke påstående av faktisk art, og dessuten så må det være rom for dette i den løpende politiske debatten. Og så det slik at, og det veldig viktig, at alle skal få en fair og rettferdig prøving av etikken. Altså uavhengig av hvilket synspunkt man har på den politiske skalaen i Norge, uavhengig av hvordan man agerer i den debatten, så skal man behandles fair og i tråd med Vær varsom-plakaten av norske medier. Selvfølgelig har man tilsvarsrett, men jeg mener her utvalget går langt i retning av å si at man avisene har en plikt for å sørge at tilsvarsretten realiseres, og så at man, det kommer et tilsvar. Og det mener jeg er å gå for langt. Kommer man med et svar, så må Vårt Land bare trykke det, også hvis det egner seg for trykk. Men hvorfor skal Vårt Land ha en plikt til å ta kontakt med klageren for å sørge at vedkommende sender et tidssvar som egner seg for trykk? Det er klart for å forstå at dette skal være brudd eller kritikk. Men vi kan påpeke at Vårt Land kunne ha gjort en innsats der for å sørge for at det ble sendt et svar. Men å si at dette er brudd, mener jeg er å gå for langt. Trude har... Ja, altså, det er jo det sekretariatets innstilling går på, at en må få vite, altså han hadde uttatt at han ønsker å få et tilsvar på trykk, så man jo får beskjed om hvorfor han ikke kan få det på trykk. Ja, han kan få det på trykk, men det står jo i 4.15 at vi skal holde seg til saken og så videre, og det er jo ikke svaret at den sitter jeg helt inntil av hennes, da, når redaksjonen faktisk vet at det en som ønsker. Så det jo egentlig en veldig liten bit innstillingen slår ned på, men og det krever at den skal selv forstå at dette er urimelig, og det har jeg tenkt på, men jeg er helt sikker på med det som står i 4.15.
Da har jeg Nina, så Ellen og så Stein. Jeg tenker man må jo gi en mulighet til å kunne redigere om som et sånt minimum. Og så her har de først laget flere saker på det. De kjører den saken i Vårt Land, prisverdig nok vil jeg si. Men, og så kommer to regjeringsmedlemmer ut og kjører på med liksom kraftsalve. Og så skal ikke han få lov å svare noen ting på det. Fordi at Vårt Land mener at hans svar ikke er, eller er utenfor hva de kan etisk sett forsvare og sette på trykk, uten at de gir en tilbakemelding på at disse tingene må vekk. Altså du kan få tilsvar på trykk, men da må det være sånn og sånn og sånn. Og så gir man da en mulighet til å skrive om, og så får man sin side da. Og jeg tenker at det er jo også noe med, ja det er mellom to politikere, og det kan godt kalle partileder og sånn, men det er et bitte lite parti og sånne ting også, og det er to regjeringsmedlemmer, det er ganske skjevt maktforhold i utgangspunktet her, og de har på en måte alle på sin side, og mot en bitte liten minoritet, som de fleste ikke har noe til overs for overhovedet. Så man skal være, tenker jeg, ha litt ekstra varsomhet overfor de, og også overfor andre grupper som ikke har så lett for å formulere seg korrekt da, tenker jeg at man, at mediene bør passe på at også få muligheten til å svare opp ting som de, når de har blitt utsatt for kraftige beskyldninger, uavhengig av hva man måtte mene om det de står for da. Og det at ikke de svarer i det hele tatt, synes jeg var helt uakseptabelt. Det går jo ikke an. Man må jo få en tilbakemelding som the very least. Det tenker jeg. Mathias, hadde du en saksopplysning? Ja, bare kort. At i Vårt Lands første avvisning til klager på den lederen som ikke er påklaget, så skriver de at de mener han ikke har tilsvarsrett til den lederen. Og så la det være å svare i andre omgang. Så de har da sagt til klager at han ikke har tilsvarsrett. Ja. Okay. Ja. Skal vi se, Ellen? Ja, nei. Når jeg snakket om det i sted, altså dette med å ha hatefulle ytringer og ikke, sånn sier, det blir jo et fortolkningsspørsmål, ikke sant, hva man legger jo, sånn på siden, når det har vært en runde i diskusjonen og sånt nå nå, så fordi jeg tenkte jo på det først og syntes det er veldig greit å høre, og også hva man tenker om det, og altså, jeg har vanskelig for å gå inn i å gjøre den fortolkningen og strekke den lengst mulig, nettopp når man ser på hva den vidtrekkende konsekvensen av det vil være. Som sier, særlig i forhold til altså, hvor lista skal ligges, og også i plakaten, det skal være takhøyde på særlig den politiske debatten. Så ser jeg at den konsekvensen kan være ganske stor, og jeg tror ikke at jeg synes det vil være vanskelig å gjøre den fortolkningen da, i dette eksakte tilfellet nå. Men når det da blir snakk om 4-15 her, det å ikke svare, og som sier, det å ikke da veilede på det heller, det synes jeg er problematisk. Stein? Ja, det er dette 4.15, hvis vi har kommet dit, og jeg må si, og bilagt 4.14, så mener jeg at her er det dårlig kommunikasjon, og Vårt Land har ikke gjort dette bra nok. Han har levert et tilsvar til en lederartikkel, som han fastholder som et tilsvar til da noe som jeg mener utløser tilsvarsrett, da holder de ikke å ikke svare. Det må de gjøre, og da må de på en måte da gi en slags indikasjon på hvorfor de ikke tar det. For jeg skjønner hvorfor de ikke vil trykke dette. Det er ikke tilsvar, men politisk program og erklæring å komme med. Men han burde få en tilbakemelding om at dette er sånn og sånn. Du skal få tilsvar, men da må du holde deg til det disse to statsrådene har skrevet. Og på en måte komme med tilbakemeldinger på det, og ikke på en måte tillegge alt det andre. Det er jo sikkert også alt for langt til et tilsvar. Så gi en slags indikasjon, og så kunne det ha ført til et tilsvar, eller en kommunikasjon som har endt med at det ikke ble noe tilsvar, men i hvert fall så burde de ha hatt en kommunikasjon rundt det. Skal vi se... Ja, Silo. De har hatt en kommunikasjon rundt det. Når det første svaret ble sendt, så ble den avvist. Men det var jo til en leder. Ja, men det er nøyaktig det samme ble sendt etter statsrådene på en måte skrev det innlegget.
Så Vårt Land mener at de har allerede svart. De kunne bare ha gjentatt det igjen, men det å si at det er brudd på Varsjø-plakaten er kanskje å gå litt for langt, tenker jeg. Men at kommunikasjonen ikke var bra nok, det kan man si. Martin? Ja, dessverre Steine, vi er ikke helt ferdig med 4-14. Nei, altså fordi at jeg vil også understreke det at det er klart at utgangspunktet for resonemanget mitt er jo at hvis de kommer med påstand om at det er et konkret straffbart forhold, så mener jeg helt bestemt at da er det ingen vei utenom 4-14. Og så hører jeg jo rundt bordet at det kan være oppe til diskusjon, for det er en tolkningsspørsmål om hva de egentlig legger i dette. Men da vil jeg også bare understreke at det ikke nødvendigvis kun er påstand om lovbrudd som utløser 4-14, men kommer det en påstand om et lovbrudd, så utløser det definitivt 4-14. Men det er masse andre ting, for eksempel fare med løgn om egne forsikringer og faglige svakheter, lyver skamløst for folk. Det er eksempler på ting som har utløst 4-14, som ikke er lovbrudd. Sånn at det er ikke, bare så vi har det på plass, at vi trenger ikke å være der hvor vi er helt sikre på at dette må tolkes som en påstand om et brudd på straffelovens paragraf 185. Sånn. Og så er det jo selvfølgelig sånn at all journalistikk blir bedre hvis du lar den angrepene komme til ordet, men det er jo hvorvidt dette er en påstand av en konkret art som blir avgjørende for om det er 4-14 eller ikke, i mitt hode da. Og jeg er fortsatt på at jeg mener det, for det, må vi huske på hva er det han blir beskyldt for. Han blir beskyldt for jødehat. Det er for det første, altså, uansett om det er et lovbrudd eller ikke, så er det en meget sterk anklage. Meget sterk anklage. Om man er riktig eller ikke, er uvesentlig for vurderingen vår. Og derfor er det, ja. Og en annen ting, 4-14 er sjanger uavhengig. At dette er på meningsplass, det skal heller ikke i prinsippet ha avgjørende betydning for at 4-14 ikke utløses. Så jeg er ikke helt komfortabel med å legge frem med 4-14 enda. Mia Silo? Det skiller mellom altså ting som kommer la oss si, i artikler og det som er løpende debatt. For jeg tenker vi også må tenke litt på konsekvensene av hva vi sier her. For hvis vi da mener at hver gang noen skyldes for ekstreme uttalelser eller konspirasjonsteorier, så skal man få samtidig med tilgåelse, så blir det veldig vanskelig å komme med kritikk av ekstreme uttalelser. Og da får også ekstremistene, jeg tenker noen generelt, hvordan skal jeg si, ja, mer oppmerksomhet, og det blir vanskeligere å bekjempe disse holdningene hvis det skal være sånn som du sier. Så man kan jo svare på de innleggene, og da må man sende kritikk og klargjøre sitt standpunkt i stedet for å kjøre på med sin egen propaganda, som ikke har noe med saken å gjøre. Så vi må liksom tenke litt på rekkevidden av det vi sier her. Altså, dette handler om hvordan vi skal, det handler både om pressetikken, men også hvordan vi skal forholde oss til ekstreme uttalelser og konspirasjonsteorier. Nina? Ja, nå hadde dere jo en konspirasjonssak forrige gang også, for å si det sånn, en klassisk konspirasjonsteori, men, og det kommer det til å være mye, så kan man godt mene at ting skal tise her, man kan godt mene at det er ulike strategier som er fornuftige i møte med det, men når det først nå er på trykk, og det først er et klart angrep på noen, for det, så må man tillate de også å slippe til, uavhengig av, vi kan liksom ikke si at for akkurat denne gruppen, så skal ikke de få slippe til i media, fordi vi tenker at samfunnskostnaden ved det vil være for stor. Vi er nødt til å inngi det samme ytringsfrihetsrommet til alle, og de samme rettighetene. Og det blir etisk veldig problematisk dersom vi skal ha en sånn at det er noen som ikke skal få slippe til med tilsvar i mediene. Det skyldet kan ikke vi sette opp. Her må vi være utrolig ryddige og prinsipielle, mener jeg. Når tilsvarsrett er utløst, så skal de kunne komme på trykk med tilsvar. Hvis de sender inn noe som ikke avisen kan sette på trykk, det er helt
helt ok, da må avisen gi en tilbakemelding. Altså, vi må på en måte ha, og det mener jeg skal gjelde uavhengig av hvem som ønsker å ytre seg, uavhengig av hva de står for politisk. Så er ikke altså meningsinnhold og sånne ting er ikke noe, ja, det er en helt annen bit da, men som vi ikke skal ha en lang diskusjon på, der er vi nok mer enige rundt bordet enn akkurat rundt dette. Ellen? Ja, jeg tenkte det er viktig nettopp å skille det der med at det ikke, jeg tenker at det ikke vår oppgave å på en måte bekjempe noen holdninger, eller som du sier, mene noe om det. Så når jeg snakker om konsekvensen av det, så snakker jeg på en måte om de presseetiske og press, altså den det å kunne opprettholde den løpende debatten da, i mediene. Sånn at det, og, når du snakker om det der med at hvis noen som utsettes for meget sterke anklager, så er det jo fortsatt for å skille på 414 og 415, at er det meget sterke anklager av faktisk art, eller er det bare meget sterke anklager, ikke sant? Og da tenker jeg også på det, hva er hatytringer? Er det faktisk art, enten det er snakk om, ikke sant? Hva er det for noe? Er det faktisk, eller er det bare en meget sterk anklage? Og det er jo det som da skiller om det blir den ene eller den andre. Men jeg er veldig opptatt av det som deg, at vi skal ikke skille på holdningen eller innholdet i det, men er det faktisk, og er tilsvars, eller i møtegåelse eller tilsvarsrett utløst? Det er det vi må forholde oss til ut fra plakaten. Det er jo, kan det bli et skjønn, altså skjønn i det spørsmålet? Ja, og det er jo forskjell på loven og etikken. Så er det jo da, som også har uttalsen lagt vekt på mange andre forhold som gjør at det takhøyden i det skjønnet er høy i dette tilfellet. Men jeg synes det er veldig flott at vi har en diskusjon og en tematisering av 414-problematikken. I hvert fall her i dette rommet, og så må vi bare vurdere om det skal skrives inn noe mer, da, hva skal man si, pro og kontra, på det avsnittet som handler om hvis angrep inneholder sterke faktiske beskyldninger. For dette må i hvert fall ikke bli slik at man forstår det sånn at så lenge man bare skriver «vi mener at», så kan man skrive, så er det fritt frem til å skrive hva som helst, også straffbare handlinger. Det er jo ikke der vi er. Det er jo ikke på grunn av at Sander og Roy Isaksen har skrevet det, at dette eventuelt ikke er en 414-fellelse, hvilket også mener da, at det ikke er. Men det er jo fordi at det er et fortolkningsrom av dette med hatefulle ytringer. Altså det er ikke gitt at det er straffbart i seg selv, per definisjon. Og dessuten så er det faktisk mulig for leserne å finne ut av, ja, men hva er det da de mener er hatefulle ytringer? Dette kommer jo ikke et vakuum, og det mener jeg at gjør at det skiller seg litt også fra det du nevner om sånn forsikrings, eller skjule egen forsikringer og så videre. For det er ikke nødvendigvis noe leseren kan gå inn og sjekke om vedkommende har gjort, den som har blitt utsatt for det. Eller her lyver vedkommende, med mindre det finnes masse dokumentasjon på det på forhånd. Men akkurat i dette sakskomplekset så finnes det jo intervjuer og tidligere artikler og debatt i det offentlige rom, dog uten at det er falskt da. Som leserne til Vårt Land kan orientere seg rundt og gjøre seg opp en mening om de syns at Sander og Røe Isaksen har en riktig verdivurdering av det de kommer med eller ikke. Så ja, det er kraftige påstander for all del. Det er en ganske hard polemikk, men nettopp derfor da, så er det jo at tilsvarsretten på 415 utløses, og nettopp derfor er det jo at vi mener at Vårt Land har brutt god presseskikk akkurat på det punktet. For der skulle man hatt åpnet nok og rauset nok og vært profesjonell nok til å ta inn et riktig nok omredigert tilsvar som man kunne vært i dialog med klager om. Man skulle også ha svart opp at klager har kjent dette. Men jeg vet ikke, Sylo, om det er jo to linjer her da. Det ene er om vi skal skjerpe noe mer inn på 414. Jeg mener jo at konklusjonen er grei her, men at vi eventuelt kan legge inn en setning om at dette faller ned på riktig sted, og litt konteksten rundt det. Og så er det om du ikke vil være med på at dette er en fellelse på 415. Først for å kommentere 414, og hva som er påstand av faktisk art, og hva som er karakteristikk. Så hadde det vært uenighet om vedkommende har kommet med en uttalelse i det hele tatt. Hvis man ble beskyldt for å ha sagt noe, og klager med at han ikke har sagt det, så er det påstand av faktisk art. Men her gjelder det karakteristikk av innholdet i det som ble sagt.
Og det er ikke en påstand av faktisk alt. Men en karakteristikk, hva som er konspiratorisk eller hatefylt utring, det er uenigheter om, og det er en del av en løpende debatt, så det var også valgkamp, så der tenker jeg at 414 ikke er utløst. Og så tar jeg dissens når det gjelder 415, for jeg mener at vårt land hadde grunnlag for å avvise det innlegget første gang, så burde de ha kanskje, ja, de burde ha svart den andre gangen, men at de ikke trykte det samme innlegget, mener jeg helt innenfor. Men det er, de svart, ja, det er ikke at de skal trykke det samme innlegget, nei. Men det er jo hvordan de har operert i at det ikke ble gitt noen mulighet for tilsvar da, til slutt. Ja, dere kan, sekretariatet kan jo utdype det. Det er ingen som mener at de skulle ha tatt det på base og satt det på tekst. Nei, da må de redigere hvis du får beskjed, hvis du mener at du har tilsvarsrett. Og så sier redaksjonen at ja, det har du, men du kan ikke skrive alt det her. Du må holde det til akkurat det du skal besvare. Så kan man skrive 5 linjer da, og få det. Ja, det har man sagt, man har, og vi snakker om en partileder her som vet hva som skal til. Så, ja. Det står ut altså nå at PFU mener vårt land kunne avvise tilsvar i den formen som klarer seg til. Du skal holde det til. Hun sier jo det jeg lurer på er, kunne du, altså er det slik at det er helt uaktuelt for deg at det blir en fellelse på 4-15, så en kritikk vil heller ikke være mulig for deg å gå inn for at de skulle ha strukket seg lengre i vårt land altså. De, ja, også jeg er med at det står en formulering der at de kunne ha strukket seg lengre, men jeg mener å felle blir å gå med dem. Ok. Ja, Martin? Bare til det du var inne på å få inn i uttalesen dette med 414. Altså det som jeg mener er helt avgjørende da, det er at da må vi skrive rett ut at vi legger til grunn at det ikke er et lovbrudd av faktisk art de blir beskyldt for. For ellers så måtte vi ha felt det på 414, etter min mening. Ja. Men det tenker jeg vel at vi kan få skrevet inn. Det er en setning om akkurat det, fordi det er et fortolkningsrom. Ja. Jeg tok av hvert ordet, men ja. Ja, og så bare for det med altså sterke påstander og faktisk, det skal jo være sterke påstander også, så det skal jo være et sterkt spørsmål da, og litt sånn hvor sterkt er det vi mener har tydd til, at altså, det svekkes jo også når det står i en meningskontekst, sånn at den sterke må jo være med litt. Ja, for når det er strafferammet på 3 års fengsel, så må man, ja. hvis man hadde vurdert det til å være faktisk hardt, så er det en ganske sterk utlag også. Mm. Ikke sant? Ja. Så, men så du bare ta med en setning som nettopp hvordan den fortolkningen er gjort for å presisere hvorfor man ikke går inn i 24. Kan for eksempel dere og Mathias se på det i en pause? Skal vi se, er det flere til ordet da? Da men da du tar dissens da på dette, ikke sant, Sylo? Så konkluderer flertallet i pressens faglige utvalg med at vårt land har brukt god presseskikk på punkt 4.15 i Vær varsom-plakaten.